Læringarmáli stipending. Vi fara at lære at stipenda. Stipending, hvad er det her? Det er ikke også for stiger til eller for det. Da vi tar som stipending, så tar vi om grundstig, som er det minste, misstig, som er midt i midtelen, og hastig, som er det meste, det ringaste, det vækraste, det stortligaste, og så framvis. Større! Størst! Vi byter bendingarmynstren i 4 bølkar. Første bølkur hever en ARI-ending og misstige. Glævor, glæare, glæastor, eller ofta, oftare, oftast. Annar bølkur hever en RI-ending og misstige. Storur, større, størstor, framme, fremre, fremst. Tredje bølkur er avreglelige, og det merker at året i grunnstige ikke lydest årene og misstige og hastige. Vi sier gammal, eldre, eldstor, gåur, bedre, bestor, og vel, bedre, best. Vi skjøtter vi vel at det store måneder av hvordan året ser ut i grunnstige, og så ser ut i misstige og hastige. I 4. bølge setter vi mer eller mest framafyr. Spennande, mer spennande og mest spennande. Begge lysingar og tjaur bendas i stilen. Det som kjenner hesa boar åraflokkar at lysingar og sier okkur som en navnor. En fytter hundur, en fytt kjetta, eller en fytt fil. Tjaur sier okkur som en saknor. Hon gongur skjøtt, eller han skriva vekost. Lysingar fylgjer alltid kinen og at hun navnåren som de sier okkur og de vera bent i fødlun. Her fer vi hitje et hos vi begge bent i kvørfallet og i stigen. Her en glævor dronkur, her en glæare dronkur, og her glæaste dronkur. Tek av samme døme i kvørfallet, så sier vi at jeg så en glæan dronk, jeg så en glæara dronken, men du såst den glæaste dronken. I kvørfallet sier vi at jeg møtte en glævon dronke, men jeg møtte en glæare dronke i jar, men Johanne møtte en av de glæaste dronken i nærkant vi har sett. Ikke vet et samme døme i kvenkene, så sier vi at her en glædjenta, her en glæare jenta, og her den glæaste jenta. Og i kvørskene her et glatt badn, her et glæare badn, og her det glæaste badn. Av til at tjaur knyta seg at saknåren vil at de ikke avvirka av noen kine, og tog hans helt til fødlun. De vil einans stipend. Til dømes hon tog seg kjøtt, han tog seg kjøtare, men maskinan tog seg kjøtast. Hon tog seg vel, han tog seg betur, men Katrin tog seg best. Det stortligast? Det sterskast? Det fittast? Det klokast? Det bara allar bäst.